Ok, velkommen tilbake. Da er vi tilbake til andre segment her i denne NUPIs utenrikspolitiske konferanse. Og som vi så i sted, så var det jo mange menn som driver og analyserer utenrikspolitikk. Men de som beslutter i norsk utenrikspolitikk, de er kvinner, og de sitter her. Så velkommen til Ine Eriksen Søreide, utenriksminister, og til Anniken Huitfeldt, som er leder i Stortingets utenriks- og forsvarskomité. Og de er også representanter for hvert sine politiske parti, som skal også ha et stortingsvalg til høsten, og de kommer til å... Så vi har invitert dem her til å komme med sine refleksjoner om utenrikspolitikk, også noen av de utenrikspolitiske store spørsmålene, liksom høre litt om analysen, og høre litt om perspektivene dere har, og kanskje hvilke mulighetsrom er det dere ser nå, hvilke interesser er som er særlig verdt å forfølge, og hvordan vil dere eventuelt allokere egen tid eller ressurser for å oppnå noen type ting i dette nye mulighetsrommet. Vi har hørt mange ting tidligere her i dag om noen endringer, etc. Men jeg skal bare også si at før vi setter i gang her nå, at det er anledning for publikum til å stille spørsmål. Da kan de bare gå bort til mikrofonen her, og så skal vi slippe dere inn etter hvert. Det er også mulighet til å sende spørsmål på SMS, og så kan de komme inn til oss. Og så har vi cirka 3 kvarter, så det er ganske lenge. Men jeg lurer på om vi skal starte med deg, Ine, hvis jeg får lov til å kalle det. Ja, veldig gjerne. Nå har verden vært i en pandemi, Norge har vært i en pandemi. Hva er, slik du ser det, de største utviklingstrekkene som har skjedd gjennom pandemien? Er vi på et nytt sted? Er vi tilbake til det gamle? Er det blitt ting som har blitt forsterket? Eller er vi liksom... Det var en i helsedirektoratet som sa det var den pandemien, som om den var liten og det ikke var noe større inngrep. Hva er din analyse nå? Jeg tenker nok at det er litt tidlig å trekke alle konklusjonene ennå, men først og fremst har nok pandemien vært et slags forstørrelsesglass på mange ulike trender og utfordringer som var der før pandemien. Og jeg tror vi kommer til å se at i likhet med spanskesjuken og Første verdenskrig, så var det jo egentlig krigen og ikke pandemien som sto for de varige endringene, og jeg tror vi er litt ved samme sted nå. Det er lett å tenke at alt har endret seg som følge av pandemien, men allerede før pandemien så vi jo mange, jeg vil si, relativt utfordrende utviklingstrekk. Jeg har jo både som forsvarsminister og utenriksminister snakket mye om den økte uforutsigbarheten, den økte kompleksiteten. Og så tror jeg kanskje et særlig trekk har forsterket seg mye under pandemien, og det er kombinasjonen av at autoritære ledere har brukt pandemien i stor grad til å tilrane seg mer makt og innflytelse, og til å endre for eksempel vekten man legger på menneskerettigheter i mange land, også nært oss. Og det andre er at polariseringen har blitt større på mange områder. Og det vi så på Capitol 6. januar var jo egentlig ett uttrykk for det, men det er ikke det eneste uttrykket. Og jeg tror nok at det er noen av de tingene vi må være mest på vakt overfor. Og derfor så har jeg noen sammenhenger sagt at vi må heller ikke nå tro at alt er utenrikspolitikk. Faktisk er ganske mye også innenrikspolitikk. Fordi vi har en jobb å gjøre i alle samfunn, i Vesten, i alle demokratier, med å bygge motstandskraft mot nettopp den polariseringen og den, hva skal vi si, som vi har sett, altså, liksom, økte bruken av desinformasjon, den økte, hva skal vi si, mistroen og mistilliten i samfunnet mange steder, som vi jo er så heldige i Norge å ha en annen innfallsvinkel til. Altså, vi har jo grunnleggende sett tillit mellom mennesker, vi har grunnleggende sett tillit mellom mennesker og myndigheter, og det tror jeg har vært bidragsytende og er bidragsytende til at vi klarer å håndtere pandemien på en god måte. Men det er jo samtidig ikke en naturlov som sier at vi alltid skal ha det sånn. Altså, vi må også jobbe for å kunne bevare det. Og det er liksom i det perspektivet at vi må ikke nå stirre oss blinde på at vi tror alt er varig endret som følge av pandemien, og at alt som er varig endret skjer utenfor Norges grenser. Det handler også om hvilke samfunn og motstandsdyktighet vi bygger hjemme, på akkurat samme måte som de gjør det i USA, eller i Uganda, eller hvor som helst ellers. Mm. Anniken, til deg også. Hva er din analyse? Jeg tipper du deler noe av dette om tillit, men også kanskje ulikhetsspørsmål. Ja, jeg er jo enig i det som utenriksministeren, eller Ine, skal vi si det her? Vi kaller henne Ine her nå. Hun er jo utenriksminister også. Det er veldig hyggelig. Det er veldig forskjell på møtene internt, og hva slags møte vi er på, om vi titulerer meg med fornavn og titel. Men
jeg jo enig i det som blir sagt om autoritære regimer. Men jeg var nok noe mer bekymret for det i begynnelsen av pandemien. For de som har kommet best ut jo de som har håndtert dette med åpenhet. Slik at å innføre en rekke autoritære tiltak har ikke akkurat vært nøkkelen for slående pandemien, men det å erkjenne at man har et problem har vært nøkkelen. Det det ene, og det andre jo ulikhet, som du også stiller spørsmål om, at det en helt klar konsekvens av denne pandemien, at på mange områder hvor vi har sett at ekstrem fattigdom i verden har gått ned, hvor flere barn har fått vaksiner, så det en jobb vi må gjøre på nytt. Slik at ulikhet vel en mer langsiktig konsekvens av denne pandemien enn det vi kanskje får øye på nå. Mm. Og så det jo sånn at vi i Europa og i Nord-Amerika på en måte på vei ut av pandemien fordi at vi har fått vaksine, mens store deler av verden ikke har kommet dit. Og det kan ta ganske lang tid før man kommer ut av det. Så ulikheten kommer nok til å kanskje forsterkes i verden av dette. Ja, så brukes jo også pandemien veldig mye i retorikken, da, ikke sant? Vi har sett fra ulike land at det kalles ulike ting i ulike deler av verden, og blir på sett og vis en del av økende stormaktsrivalisering, en del av den økte polariseringen. Og det har vært en veldig sånn negativ konsekvens. Så det jo spennende å se hva som skjer med handel. Hvilke konsekvenser det får. Og det jo et aspekt til ved akkurat det med liksom hvordan pandemien brukes. Altså, jeg mener jo at det faktisk fortsatt betydelige utfordringer knyttet til det med autoritære ledere. Samtidig så det interessant å legge merke til hvilken utenrikspolitisk kapital pandemien har blitt på ulike måter. Altså, enkelte land driver jo koronadiplomati på høyt nivå. Men også sånn at de landene som har lyktes godt, de kommer jo styrka ut av krisen, mens de landene som da har ulike årsaker, enten på grunn av politiske beslutninger, fattigdom, ulikhet, ikke har lyktes like godt, vil jo da stille enda lenger bak i køen. Og noe av det som jo bekymringen nå at veldig mange av de fremskrittene vi har hatt, for eksempel på STG-ene, nå står det i fare for å nærmest liksom viskes ut. Altså et tiår med framgang kan fort dras tilbake, hvis vi ikke klarer å håndtere det som jo for, altså virkelig en situasjon som rammer alle. Det liksom, det går ikke an å isolere denne pandemien til noen steder eller noen befolkningsgrupper. Den rammer alle, og da må løsningen også treffe alle. Mm. Ok, så i dag så har vi snakket mye tidligere i konferansen om sikkerhetspolitiske utfordringer, og en veldig liksom, naturlig sted å starte. Jeg tenkte vi skulle komme litt innom USA, transatlantiske forhold. Vi må innom, selvsagt innom Kina, og vi må innom Europa, forhold til Europa. Og så en del andre ting vi må også prøve å komme innom. Men hvis vi starter med det transatlantiske. President Biden har nylig besøkt Europa. NATO-strategi tydelig på byrdefordeling. Norge må betale. Men også et ønske om at en viktig pilar i det transatlantiske er også knyttet til Kina i større grad. Så hvordan ser dere på en måte, hva tenker dere, og jeg kan spørre deg først om det da, Anniken, hva tenker du om president Biden, USA is back? Hva tenker du, sover du lettere? Altså, boring is back. Ja, altså, årene med Trump, det var jo mye verre enn det vi sa da. For det var liksom pilaren i vårt samarbeid med USA, og man kan godt si at vi skal utvikle alternativer i en sikkerhetspolitisk krise til USA, men sannheten jo at vi kan ikke forsvare våre havområder i nord uten et tett samarbeid med USA. Så det å liksom ha sikkerhet for artikkel 5, det liksom helt grunnleggende for Norges trygghet, og det tilbake. Men samtidig så det jo et stort ønske om byrdefordeling. Det var jo ikke noe som startet under Trump, det var noe som president Obama tok initiativ til. Og så det klart at forholdet til USA, mellom USA og Asia, blir viktigere i årene som kommer, og spesielt av Kina. Men NATO en nordatlantisk defensiv forsvarsallianse. Og vårt operasjonsområde jo her. Så det ligger jo fast. Men samtidig så ser vi at Kina en større utfordring, for eksempel i cyberdomenet, når det gjelder infrastruktur, når det gjelder eierskap. Så det blir en viktig del av vår sikkerhetspolitikk, det også. Men NATO her. Mm. Hvilke muligheter ser det skapes nå av Biden som ikke var der? Altså jeg tenker ikke var der under Trump, men som kanskje ikke var der en gang under Obama. Så det ligger noen nye muligheter i dette som Norge bør gripe.
Ja, det vil jo alltid ligge noen muligheter. Jeg tenker, jeg hadde et slagord I de siste 4 årene som heter Make Boring Great Again, og jeg føler vel nå at vi litt tilbake der, at det å ha et udramatisk og substansielt viktig NATO-toppmøte noe som verdsettes veldig av allierte, og jeg tror at viljen som den nye administrasjonen nå veldig tydelig uttrykker til å samarbeide med allierte på flere områder, åpner jo også noen nye dører. En ting jo den sikkerhetspolitiske dimensjonen, som alltid vil være helt avgjørende for Norge. USA vår nærmeste allierte, og vi kommer til å fortsette å utvikle forsvarssamarbeidet vårt og det sikkerhetspolitiske samarbeidet vårt. Og det at vi nå har fått på plass en forsvarssamarbeidsavtale som supplerer det vi har fra 50-tallet oppover, en utrolig viktig milepæl for forsvaret av Norge og for vår sikkerhetspolitiske forankring. Men samtidig så ser vi jo at også litt takket være den innenrikspolitiske agendaen I USA, så opplever vi jo at globale helsespørsmål nå plutselig et område hvor vi samarbeider veldig tett med USA for å sikre at vi har en global helsearkitektur som kan håndtere en ny pandemi eller andre type store helseutfordringer. Og det ligger også veldig mye sikkerhetspolitisk stabilitet I god global helsepolitikk. Og det tror jeg vi har sett I mange sammenhenger, særlig nå, men for så vidt også tidligere, hvor mye ustabilitet en krevende helsesituasjon eller en pandemi eller epidemi kan skape. Fordi at den fører med seg så mye annet også, av for eksempel ustabilitet og ulikhet. Og så ser vi at de så til de grader tilbake med et ønske om å samarbeide på menneskerettigheter og demokrati. Det veldig velkomment sett fra vår side. Globale klimaspørsmål har de nå tatt på seg ledertrøya igjen. Det også veldig positivt sett fra vår side. Men så tror jeg heller ikke vi skal bli naive og tenke at USA gjør alt dette bare fordi de ønsker å være tilbake på den internasjonale arenaen. Dette jo også innenrikspolitikk I USA. De har I ganske lang tid fra demokratenes side også snakket veldig tydelig om hvordan de må skape en utenrikspolitikk for middelklassen. Altså man må på en måte forstå hva som treffer middelklassen, enten det handelspolitikk eller det helsepolitikk, og bidra til å gjøre endringer I den internasjonale arkitekturen som da får fordelaktig utslag på hjemmebane. Det ingen tvil om at det en annen og lettere dialog nå, selv om vi også hadde en veldig god dialog med Trump-administrasjonen. Og så tror jeg samtidig vi kan bli utfordret på noen områder hvor stormaktsrivaliseringen mellom USA og Kina kommer til uttrykk, som den jo for så vidt har gjort tidligere, og som den gjør for alle land, men hvor allierte også kan utfordres noe. Og den diskusjonen som var I forkant av NATO-toppmøtet og NATO 2030 jo ganske en god illustrasjon på det, hvor jeg mener det landet veldig godt. NATO som regional forsvarspolitisk allianse nødt til å ha en situasjonsforståelse og en omverdensanalyse som tar opp I seg at verdens nest største militærmakt, verdens nest største økonomi, faktisk har sikkerhetspolitiske implikasjoner også for oss. Ikke fordi vi skal være til stede geografisk, eller at NATO det primære svaret på denne utfordringen, men hvis ikke vi tar inn over oss den erkjennelsen, så mener jeg at vi også blir en dårligere regional forsvarsallianse for Nord-Atlanteren. Anniken, boring is back, men jeg oppfatter også Biden som en old man in a hurry. Han har det mange ting som drives frem. Ja, men hvilke muligheter ser du? Altså, jeg ser ganske mange muligheter, men jeg tror nok at vi ser et USA som ikke så engasjert I mange utenrikspolitiske spørsmål. Ta Palestina, Israel, hvor vi har vært veldig engasjert. Jeg tror ikke at den nye administrasjonen kommer til å ta sjansen på å gå inn der tungt, sånn som Obama dels gjorde, og Clinton gjorde det veldig tungt, fordi de har egentlig nok med sine innenrikspolitiske utfordringer. Så kanskje engasjementet I områder som kan være konfliktfullt ikke blir så stort som før. Men det som viktig for Norge, det var jo en diskusjon tidligere I sendingen her om forhold til engasjementspolitikk. Norge kan jo spille en enda viktigere rolle. Og det gjør vi jo I mange konfliktsituasjoner, fordi at vi har et nært forhold til USA, og fordi vi har USA I ryggen, selv om vi ikke alltid informerer dem. Ta for eksempel de forhandlingene vi som tok initiativ til under Afghanistan-krigen med den mer moderate delen av Taliban. Vi informerte ikke USA om det, men vi gjorde det, og vi
fikk kanskje tilgang fordi vi hadde amerikanerne I ryggen og har det som en sånt utgangspunkt. Så jeg tror at Norge kan spille en enda viktigere rolle når Biden tilbake, for det gir oss større handlingsfrihet å ta den type initiativer. Ja, vi skal komme litt tilbake kanskje til det med engasjementspolitikken. Men og vi ser nå, jeg hører dere begge se muligheter på, med Biden. Men det også noen litt vanskelige tema kanskje. Et av de temaene som har tatt opp, det har vært litt inne på det, det det med Kina. Hvordan vi skal forholde oss til Kina. En er jo hvilken posisjon NATO skal ha. Det andre er hvilken posisjon Norge skal innta. I EU så har Europaparlamentet egentlig stoppet ratifiseringen av den investeringsavtalen. Slik jeg forstår det, så forhandler Norge fortsatt med Kina om en frihandelsavtale. Men det nevner ikke sånn at den kan undertegnes og legges frem for dette stortinget. Hva ser vi nå I forholdet til Kina? Slik jeg ser det, jeg må si det da, at Norges forhold til Kina har vært en av ulike faser av unormalitet. Vi hadde en unormalt liten kontakt med Kina under den diplomatiske frysen som de introduserte. Så hadde vi kanskje en litt unormalt høy aktivitet, altså med mange besøk frem og tilbake for å reetablere. Og så nå vi mer I en mer slags normalfase som gjør at vi ikke skiller oss så mye fra andre land. Der aller fleste land I verden har et litt vanskelig forhold til Kina. Ganske enkelt for at Kina så stort og krevende. Men hvordan ser du nå på Norge-Kina-relasjon? Herunder også med frihandelsavtalen. Det jo viktig å huske på med Kina som et hvert annet land, at vi har jo ikke et endimensjonalt forhold til Kina. Og av og til I debatten så kan det virke som man tenker at det det vi skal ha. Men som for alle land så det jo ofte bredden I relasjonen som gjør også som åpner mulighetene for også de veldig vanskelige engasjementene som vi har med mange land. Og det gjelder for Kinas del, som for en del andre land, særlig på menneskerettighetsområdet. Og det helt åpenbart at det var utfordrende for Norge I frysperioden å I det hele tatt kunne ta opp menneskerettighetsspørsmål med Kina. Det var rett og slett ikke mulig, for det var ingen kontakt på politisk nivå. Og det du helt avhengig av for å kunne gjøre det. Så den muligheten jo nå fullt ut tilbake, og den bruker vi også I fullt mån. Vi gjør det bilateralt, vi gjør det gjennom menneskerettighetsrådet, gjennom andre FN-organer, og det mener jeg en viktig side av det. Samtidig så mener jo vi, I likhet med veldig mange andre, at det ganske avgjørende å ha en dialog med Kina, særlig på områder hvor Kina helt avgjørende for å finne globale løsninger, og det gjelder kanskje særlig på klimaspørsmål. Der jo USA også. Og det veldig tydelig I det NATO besluttet på mandag, at at man både ser på de utfordringene Kina representerer for NATO som allianse, for allierte, men også de mulighetene NATO ser med dialogen med Kina. Og før valget I USA så var det jo veldig åpenbart at dette var et av de ytterst få områdene på utenrikspolitikken hvor republikanere og demokrater egentlig helt enige. Behovet for å utfordre og konfrontere Kina med det som krevende, særlig når det gjelder menneskerettigheter, men også dypere sett handel og andre spørsmål, som jo et uttrykk for en dyp og jeg vil si langvarig strategisk konkurranse også. Ikke sant? Dette handler om ganske mange ting. Det jo noe som ikke vi nødvendigvis har som en del av vår diskusjon og vår dialog, men alle land I verden påvirkes jo av denne stormaktsrivaliseringen, det ingen tvil om. Og da det viktig for Norge som et relativt lite, men åpent land, å kunne innta våre posisjoner, som tydelige på blant annet menneskerettighetsspørsmål, samtidig som vi forsøker å engasjere Kina på områder der vi ser at det interesser som viktige å ivareta, og sånn det jo med alle land. Men det bare det at Kina så veldig mye større enn alle land, og har så mange flere fasetter enn veldig mange andre land har. Og bare det at våre etterretnings- og sikkerhetstjenester nå de siste årene har vært veldig tydelige på de utfordringene blant annet Kina representerer på nye områder som kan ha sikkerhetspolitiske konsekvenser for oss, det mener jeg både en veldig viktig informasjon, men det også en veldig viktig del av hvordan vi da utformer vår politikk sammen med allierte. Du sa USA, stor konsensus om Kina-politikken. Anniken, hvordan Kina-politikken I Norge? Konsensus om denne, slik du ser det?
Ja, det har vært en del diskusjon om menneskerettighetsspørsmål, men jeg synes ofte at utgangspunktet for de diskusjonene har vært at enten så er du opptatt av handel, eller så er du opptatt av menneskerettigheter, og jeg mener de to tingene henger sammen. Altså, jo mer vi handler med Kina, jo mer mulighet og behov er det for å adressere menneskerettighetsspørsmål. Og jeg synes også ofte det overdrives i diskusjonen om at dette skal være vanskelig å ta opp. Jeg opplever ikke det som veldig problematisk å ta opp i de møtepunktene vi har med Kina. Det er forventet at Norge gjør det. Når vi tar opp arbeidstakerstandarder, så forventer de også at det er en norsk posisjon. Men så er det jo denne delen med handelspolitikk da, som ofte har vært diskutert forholdet mellom USA og Kina. Og som utenriksministeren sier, altså, vi som lite land har jo ingen interesse av stormaktsrivalisering. Og vi skulle ønske at en del av de problemene da, som har vært mellom Kina og USA, at det hadde blitt løst innenfor verdens handelsorganisasjon. Og vi har jo kunnet interesse av å gjennomføre amerikansk handelspolitikk overfor Kina. Så vi har interesse av handel. Vi har våre sikkerhetspolitiske interesser. Og vi vil alltid, og må alltid, ta opp menneskerettighetsspørsmål. Det er en ting, akkurat det med handel, som jeg synes er en sånn ganske god illustrasjon, og det er at i diskusjonen om en frihandelsavtale eller ikke, som jo nå forhandles, og som har vært forhandlet i mange, mange år allerede, så kan man jo av og til få inntrykk av at vi i dag ikke handler med Kina. Altså spørsmålet er om vi skal handle med Kina eller ikke. Realiteten er jo at Kina er vår største handelspartner i Asia. Spørsmålet er hvilke rammebetingelser vi skal gi norske bedrifter og norsk næringsliv i Kina. Fordi vi er jo et åpent marked, en åpen økonomi, som knapt har noen begrensninger på altså import av ulike varer. Vi merket jo det da vi holdt på med frihandelsavtalen med Storbritannia, at omtrent det eneste det er toll på er noe så prosaisk som herretruser, i den grad det er en stor eksportartikkel til Norge. Men det betyr jo samtidig at den handelen vi har med Kina kommer jo til å fortsette. Spørsmålet er jo i prinsippet da, under hvilke betingelser, med hvilke rammer og hvilke krav vi også setter på vår side. Men det jeg forstår da, er at den frihandelsavtalen, den forhandlingene pågår, og den kommer ikke til først stortingsvalget. Nei, altså Stortinget har jo også gått fra hverandre, så det ville ikke vært så mange steder å levere den, men de forhandlingene jobbes jo med, det er jo Næringsfiskeridepartementet som leder frihandelsavtaleforhandlinger, så den jobbes jo fortsatt med, men det er jo helt umulig å si når det eventuelt er en enighet, og i så fall om det er en avtale som vi mener er god nok til å legge frem for Stortinget. Ja, altså, det er sikkert ikke så høflig spørsmål, men jeg må si, er det sånn at når EU og Europaparlamentet har nesten suspendert arbeidet med ratifikasjon av sine avtaler, at det har blitt enten vanskeligere eller lettere i disse forhandlingene med kineserne, eller om hvorvidt Norge skal inngå en avtale? Tenker du at det spiller noen rolle, eller gjør Norge disse beslutningene helt suverent? Ja, vi må jo ta våre selvstendige beslutninger, men det er jo helt åpenbart at vi ser hen til de diskusjonene som nå er både i Europaparlamentet og andre steder, og dette har vi diskutert mye med EU, fordi deres investeringsavtale er jo en litt annen karakter enn en frihandelsavtale, og grunnen til at Europaparlamentet også har lagt den på is, skyldes jo også kinesiske sanksjoner mot enkelte europaparlamentarikere, blant annet. Et siste punkt på Kina, det gir til deg, Anniken, og det er i norsk ordskifte om norsk Kina-politikk, så er egentlig et spørsmål, det er litt ulike syn på den avtalen Norge skrev inn med Kina på i forbindelse med den gjenåpningen av de diplomatiske relasjonene, eller ut av den freezen. Så i hvilken grad vil dere si at den, eller du da, begrenser Norges diplomatiske aktivitet? Det gjør den jo ikke. Den reetablerte forholdet til Kina som et utgangspunkt for handel, som et utgangspunkt for diskusjoner om menneskerettigheter, som et utgangspunkt for diskusjon om klima. Så jeg mener at den ikke legger begrensninger på Norge. Mm. Og det tipper du er enig i? Ja, absolutt. Og det mener jeg jo at politikken vår i året etter den avtalen kom på plass har vist til fulle. Vi tar tydelig til ordet, særlig når det gjelder menneskerettigheter og kritikk av Kina, der vi mener det er grunnlag for det. Samtidig som vi jo nå har en samarbeidsplattform som gjør at nettopp de sakene
har en mottaker på politisk side I Kina, som vi ikke hadde I 6 år. Ok, nå har vi snakket en god del om, vi har snakket litt om USA, vi har snakket litt om Kina, vi har snakket litt om Europa. For det vi har hørt litt her innledningsvis jo at, for det første så jo sånn at EU ikke har falt fra hverandre. Hverken av flyktingkrise, eller Brexit, eller Trump, eller, eller korona. Og på mange måter har vi hørt flere innlegg som sier at EU kanskje blitt styrket på noen områder. Også fordi at det har fått mer ressurser, og det har laget et nytt driv I retning av denne EUs grønne deal. Og så har de litt flikket litt på sikkerhetspolitikken sin. Og så på en måte så det sånn at sikkerhetspolitikkens vesen har endret seg, slik at noen av de områdene som EU har kompetanse på, altså konkurransepolitikk, anskaffelse, investeringspolitikk, standardsetting, etc., der EU blitt en mer viktig global aktør og internasjonal aktør. Vi hørte også Mogherini snakke om dette. Altså, det jo sånn at Norge har et lappeteppe av avtaler med EU, og vi har EØS, og det den som mest kjent. Men vi har jo mange andre. Schengen, vi har på utenriks- og sikkerhets- og forsvarspolitikk, og vi slutter oss også til disse restriktive tiltakene Kina, for eksempel, mot Kina, for eksempel. Men slik dere ser det neste 4 år, EU-medlemskapet sikkert ikke på radaren, men slik dere ser det, behov for å styrke eller oppgradere, sy på noen nye lapper på dette lappeteppet og, I forholdet til EU? Eller det sånn at dette, vi godt forsynt? Vi ser jo alltid etter nye samarbeidsområder med EU, og det jo fordi det tjener norske interesser. Og vi har jo omfavnet nå den europeiske grønne given som et fantastisk prosjekt etter vår oppfatning. Vi opplever at det brei støtte for det I Stortinget også. Det jo en utrolig kombinasjon av en gjenoppbyggingsplan og et grønt skifte. Jeg var veldig bekymret I begynnelsen av pandemien for at den grønne given bare skulle legges I en skuff, fordi at det ble for komplisert I forbindelse med en pandemi, og tenke at dette var liksom veien ut av krisa. Men I stedet så gjorde jo EU det motsatte. De forsterket jo den grønne given. Vi har jo mye av den gjennom EØS-avtalen og det at vi forpliktet av regelverk, men vi har jo også dyttet på EU så de skulle forsterke sine klimamål, og vi har vært veldig tydelig på hvilken retning vi ønsker at EU skal gå I. Og jeg synes du I innledningen de peker på noe som egentlig ganske typisk for EU. Gjennom kriser kommer EU nesten alltid styrka ut. De fleste tror at det skal gå gærent, og så går det egentlig ganske bra. Og det jo også fordi en del av de områdene som vi nå ser EU jobbe på, områder som svarer på medlemslandenes utfordringer, enten det gjelder økonomisk gjenopphenting, eller det gjelder grønt skifte, eller andre temaer. Og så, jeg vet ikke om jeg rett person å si til at, at vi ikke har EU på radaren. Altså, jeg vil jo egentlig alltid ha EU på radaren, selv om det ikke noe flertall I befolkningen for EU-medlemskap. Men mitt og regjeringens utgangspunkt jo helt klart at vi søker tettere samarbeid med EU, fordi vi vil det, fordi det tjener interessene våre. Og fordi vi jo ser at vi på stadig flere områder har en stor interesse av å jobbe sammen med en stor aktør som EU, som vi deler verdier med I veldig stor grad. Og så har vi våre egne ting også som gjennom EØS-midlene, for eksempel. Det en helt egen diskusjon, det kan vi gjerne snakke om. Men jeg tror grunnleggende sett at vi nå veldig tydelig ser verdien av det europeiske fellesskapet, også for oss som utenfor land, som tett integrert, og som har gjort at vi for eksempel har kunnet håndtere pandemien på en annen måte enn om vi ikke hadde vært del av det indre markedet, for eksempel. Annika? Altså, vi har snakket nå om autoritære regimer, og mer nasjonalisme I flere land. Og I en sånn verden så har vårt samarbeid med EU og EU-landene enda viktigere enn før. Også som utenriksministeren, eller Ine, som jeg kan kalle det her, kanskje. det grønne skiftet, som helt grunnleggende. Andre områder jo asyl, hvor vi har behov for et nytt og oppdatert regelverk, hvor vi avhjelper I større grad de som sitter fast I flyktningeleire, slik at det en vei ut også der at man ikke må legge ut på en farefull ferd. Og så det dette med sikkerhetspolitikken, da. Når Storbritannia har meldt seg ut,
så skal dette reforhandles, og da står vi i en situasjon hvor vi står nærmere EU da, gjennom EØS-avtalen enn det Storbritannia gjør. Og da det jo spennende hva slags type samarbeid som vi kan få til med EU på det sikkerhetspolitiske. Så det jo et område som vi kommer nok til å bruke noe tid på da, i årene som kommer. Mm. Ja, så du nevner migrasjon og asyl og yttergrensekontroll, selvsagt. Og så i og for seg helse også, ja. Det skjer mye på. Men en ting som nå var begge to inne på, dette med grønn deal, green deal, som heter EU, og grønn giv, som er oversettelsen på norsk. Det jo ikke noe som ferdig. EU bare ferdig egentlig med å lage strategien. Mm. Det som kommer neste par årene, en slags tsunami av lovgivning. Gjelder den lovgivningen kommer til å være det som heter EØS-relevant, og må på en måte oppdateres inn i EØS. Det betyr at Stortinget og regjeringen i Norge, uansett hvem det blir, vil måtte bruke masse tid til å håndtere dette regelverket. Og så er deler av denne Green Deal, så kommer det til å falle utenfor EØS-avtalen. Og så noe som går delvis inn og delvis utenfor. Og jeg tror jeg kan love enhver neste regjering og neste storting at håndtering av Green Deal kommer til å være et veldig vanskelig tema. Hva tror du blir vanskeligst? Ja, vi vet jo ikke helt, fordi at disse tingene er jo ikke helt på plass. Men at EUs mål om å koble klimapolitikk og energipolitikk med to ting som vi organisatorisk i norsk forvaltning har holdt ganske adskilt fra hverandre, ganske åpenbart, og slik jeg kjenner noen av de viktigste stridstemaene i norsk europapolitikk de siste årene, har vært nettopp knyttet til energi, fordi det blir koblet til suverenitetsavståelse, etc. Så jeg vil tippe at Green Deal er ikke noe sånn uten videre, noe som blir en enkel europapolitisk sak. Jeg vet ikke hva dere tenker om det. Jo, jeg tror du har rett i det, at det kan bli ganske komplekst, fordi dette her griper jo inn på veldig mange andre samfunnsområder også. På absolutt alle. Det er tverrgående. La meg si det sånn, det har vi merket godt i regjeringen. Det er jo jeg som koordinerer arbeidet i regjeringen, og alle departementene er på en eller annen måte involvert. Stort og smått altså. Noen selvfølgelig mer enn andre, men helt åpenbart at det favner veldig bredt. Men der har vi en åpenbar fordel sammenlignet med for eksempel britene, og det er jo at vi også har tilgang til det som handler om regelverksutvikling og påvirkning. Det er jo en mulighet britene nå aktivt har sagt fra seg, som de ikke ønsker, og det er mange grunner til det, og det er ikke det som er diskusjonen her. Men den muligheten bruker jo vi veldig aktivt. Derfor så bruker vi selvfølgelig EU-delegasjonen vår. Vi bruker hovedstadene, altså ambassadene våre. Vi bruker Stortinget. Stortinget er viktige for oss i påvirkningen av EU, altså kontakt med partigruppene for eksempel, som jeg mener vi har hatt stor suksess med i mange år nå, å ha den parlamentariske kontakten. Men det er klart det kommer til å bli utrolig krevende, det kommer til å bli et høyt beslutningstempo, det kommer til å være ting vi ikke er enige i, det kommer til å være krevende utfordringer på mange områder. Men vi har noe som en del andre, hva skal vi si, land som ikke er EU-medlemmer har, og det er faktisk formelle kanaler for innflytelse, og de er vi jo allerede veldig godt i gang med å bruke og med å kartlegge, sånn at vi også kan være med på en måte styre skuta i en retning. Og det at vi har vært så offensive fra starten, det at vi har pushet på EU for å forsterke klimamålet, det er noe som er veldig, det oppfattes positivt i EU. Det at vi jobber veldig, og det jobber veldig godt sammen med Stortinget på ting som det er jo, jeg er glad jeg har et nupi-publikum her, taksonomien, som jo ikke er noen kioskvelter utenfor sentralen her, men som er utrolig viktig for klassifisering av norsk vannkraft som fornybar energi og miljøvennlig. Jobbet kjempetett med kommisjonen, brukt Stortinget veldig godt, så jeg tror at Stortinget også er forberedt på at dette kommer til å bli et krevende løp fremover, som jeg tror Stortinget også er veldig beredt på å håndtere. Annika, vil du si litt om dette? Om ja, jeg ser jo for meg de utfordringene som du peker på, men samtidig så er jo på energiområdet så er jo Norge en stormakt. Og selv om vi ikke er medlem av EU, så opplever jeg i hvert fall at vi blir veldig nøye lyttet til, også som ikke EU-medlem, fordi at vi har stor kunnskap, og at vi har også tatt en ledende rolle i det grønne skiftet, at det ses veldig til Norge, at vi får tipp på ny energi, på elbiler og alt dette. Slik at det kan bli utfordringer, ja, men det er områder hvor Norge har stor innflytelse, også utenfor EU. Men det er bare en sånn klargjøring, som er viktig for de som, kanskje noen av de som skal stemme.
Slik jeg forstår, så Arbeiderpartiet veldig for EØS-avtalen, og hvis det går inn i regjering med Senterpartiet og SV, så er det også klart at EØS-avtalen, eller de avtalene Norge har med EU, vil ligge der. Og det forstår jeg som at Senterpartiet også har akseptert nå. Eller? Altså, Senterpartiet har jo moderert sin EØS-motstand noe, og det er vel bare ett parti, og det er flertall mot EØS-avtalen, og det er Rødt. Så jeg opplever at støtten til EØS-avtalen er sterkere og mer solid enn noen gang. Men er det en forskjell her mellom dere i europapolitikk? Altså, ja, dere er enige om veldig mange andre ting i utenrikspolitikken, men er europapolitikken etter det? Kanskje ikke mellom Arbeiderpartiet og Høyre? Ikke mellom Arbeiderpartiet og Høyre, men altså, utenriksministeren brukte jo hele sin tale på Høyres landsmøte å angripe Senterpartiet. Og det skjønner jeg jo, for der er de fundamentalt uenige, men det blir ikke rare forskjellen på oss. altså, min store bekymring er jo at vi på liksom Annikens side av politikken, da, der Anniken eventuelt skal finne sine samarbeidspartnere, så er jo alle partiene, bortsett fra Arbeiderpartiet og delvis MDG, mot EØS-avtalen. Og jeg har som stor bekymring, og det derfor jeg også var ute mot Senterpartiet i forbindelse med vårt landsmøte, og ba Trygve Slagsvold Vedum å ligge unna EØS-avtalen, fordi det er vår desidert viktigste internasjonale avtale som har enorm betydning for velferd, økonomi, sikkerhet. Samtidig så er min bekymring at selv om Anniken forsikrer om at EØS-avtalen ligger fast, så er jeg redd for at det kan komme angrep mot EØS-avtalen. For eksempel at man vil bruke reservasjonsretten mer. For eksempel at man vil sette i gang ulike former for utredninger som kan skape usikkerhet og så videre, fordi man må gi konsesjoner til de partiene som er imot avtalen. Og det er helt riktig som Anniken sier, at ironien er jo at til og med i Senterpartiet er det jo flertall for EØS-avtalen, og oppslutningen om EØS-avtalen, den fortsetter jo bare å øke. Nå er det til og med sånn at oppslutningen om EU-medlemskap øker litt. Det er lenge siden sist, for å si det sånn. Men Anniken, vil du svare på dette? Er sånn at forsvaret for EØS blir svakere? Altså, jeg har sittet i regjering i mange år med SV og Senterpartiet. Det var et punkt det var enighet om å være uenig om. Og det var aldri noe trussel mot EØS-avtalen. Så det ligger fast. Så det er ikke noe vits å skape noen motsetninger omkring dette spørsmålet som ikke eksisterer. Og så skjønner jeg at utenriksministeren har interesse av å spille opp dette som en konflikt. Det er det ikke. Men det er jo litt interessant å legge merke til at når Senterpartiet da såkalt modererer seg, altså fra å nå ha drivet parti og valgkamp i mange, mange år, på at vi skal skrote EØS-avtalen og finne noe bedre. Nå har de gått dit at de skal først finne noe bedre, og så skrote EØS-avtalen. Og det går jo ikke. Ikke sant? Altså, det er ikke mulig for oss å holde avtalen. Kan få en report på det, og så altså, går vi videre bort fra Europa. Ja, for det første så har jo alle som har vært argumentert for at vi bør ha en frihandelsavtale i stedet for EØS-avtalen, de har jo fått se det med avtalen med Storbritannia. Den blir ikke bedre. Den blir heller ikke bedre for norsk landbruk. Og det er vel også noe av grunnen til at EØS-motstanden har falt. Men EØS-avtalen, den kommer til å bestå. Men så er det jo klart at vi har jo vært uenige på noen punkter, og vi har vært ment at enkelte krefter i Norge altså, har anket inn til EU, avgjørelser man ikke har fått gjennomslag i nasjonalpolitikk, og det har jo vi ment har svekket oppslutningen om EØS-avtalen da NHO anket inn en sak innenfor domstolen. Slik at jeg mener at skal vi ha oppslutning om EØS-avtalen, så er det viktig at vi ikke bruker det som ankeinstans i saker som bør bestemmes i Norge. Kan bare si det som var litt av melodien her før denne samtalen, var jo på en måte at det skjer en del ting, nye ting, så kan det hende at det ikke snakker om å bevare de avtalene vi har, men kanskje vi må utvikle på nye områder. Ja, og det er jo ulempen ved Storbritannia-avtalen, at EØS-avtalen er jo dynamisk, så den kan utvikle seg hele tiden. Men det er også andre områder vi kan utvide samarbeidet formelt med EU. Men det er et ganske viktig poeng, fordi det er jo det som gjør EØS-avtalen til det den er for oss, nemlig dynamikken. Det kommer stadig nye ting til. Den utvikler seg stadig. Det er ikke en statisk avtale som er, ikke sant? Jeg snakket med Michel Barnier etter frihandelsavtalen med Storbritannia, hvor han sier at det er veldig merkelig, sier han. Nå har jeg forhandlet i månedsvis. Og det jeg har gjort er å forhandle en frihandelsavtale som for første gang i historien setter opp tollbarrierer mellom land. Han synes det var helt merkelig. Og det er jo for så vidt helt riktig, men det illustrerer jo også poenget. Det er en avtale mellom to helt separate markeder. EØS-avtalen er vi integrert i det indre marked, og det betyr også at vi tar del i all den dynamikken som skjer, og det er jo det som ivaretar interessene våre.
Jeg bare kommer til første siden av spørsmålet her, og tiden løper faktisk. Jeg trodde jeg skulle ha alt for lang tid å snakke, men vi må snakke litt om Russland. For det var en veldig viktig bit. Nå Biden møtte Putin. Jeg tror ikke han har så høye forventninger til hva som kommer ut av det, men på en måte så er jo startet en slags ny, åpnet en slags dialogfase da, med Russland. Hvordan ser det, Ine, du sa etter Krim, så sa du at Norges forhold til Russland er varig endret, eller noe sånt. Eller i hvert fall Vestens forhold til, eller Russlands Vestens forhold til Vesten. Mm. Så igjen, for å prøve å leie til ulikheter her da. Anniken, hvordan ser dere på, eller du og dere på, hva er liksom analysen nå på Norges forhold til Russland, balansen mellom avskjerming, beroligelse? Hva er mulighetene nå i forhold til Russland? Ja, det er i hvert fall det området som flest utenlandske politikere ber om Norges syn på. At vi er Russland-eksperter, og at vi har et tett samarbeid på det pragmatiske, konkrete plan med Russland i nord, og at vi har interesse av lav spenning. Og jeg mener at også her er det ikke noe motsetning mellom avskrekking og beroligelse. Tvert imot så mener jeg at det er en tid hvor vi øker vår egen militære tilstedeværelse i nord, det mener jeg er helt nødvendig, så bør vi samtidig øke den politiske dialogen med Russland. Og jeg håper at Biden bidrar til det, og at Norge også kan bidra mer på det området. Det er jo noe vi fra regjeringens side har prioritert veldig høyt hele veien, det å ha god politisk dialog med Russland. Det er jo ikke alltid det er lett, fordi at det er jo veldig mange områder der det er uenighet, som for eksempel når man begår så tydelige brudd på folkeretten, enten det gjelder å ta en del av et annet land, eller å bruke kjemiske våpen som en metode for å stille opposisjonelle. Men det er allikevel sånn at hovedhistorien om samarbeid i nord er at det er pragmatisk og godt. Vi har investert mye politisk kapital i det opp gjennom årene, og jeg bruker mye tid sammen med min kollega Sergej Lavrov. Og så er det helt åpenbart sånn at vi i NATO-sammenheng også, og det har jeg uttrykt i mange sammenhenger som viktig, at en av grunnene til at vi kan ha dette pragmatiske forholdet til Russland og samarbeide der vi har felles interesser, det er jo at NATO-medlemskapet vårt oppveier for en del av asymmetrien mellom våre to land. Det NATO-medlemskapet er Russland godt kjent med. Det er godt kjent med konsekvensene av det. Og nettopp derfor så mener jeg at det også bidrar til den gode balansen mellom avskrekking og beroligelse. Jeg har et spørsmål. Jeg skrev en bok om FNs sikkerhetsråd, og når dere nå snakker om Russland, så bare må jeg stille det spørsmålet, for kanskje å få litt breaking news fra utenriksministeren her. Fordi den store utenrikspolitiske utfordringen for Norge akkurat nå gjelder jo forholdet til Russland og Kina i FNs sikkerhetsråd, og mindre enn 3 uker går mandatet ut for nødhjelpskorridoren inn i Syria, som forsyner 3-4 millioner mennesker med nødhjelp. Og Norge har altså ansvaret for å lose i havn en ny resolusjon som fornyer dette mandatet. I fjor konfronterte Tyskland, som hadde samme jobben, Russland spot on, og det var en voldsom konfrontasjon i rådet, hvor Russland og Kina nedla veto 2 ganger før de til slutt ga seg. Så spørsmålet mitt er, hva gjør Norge nå? Hvor langt er Norge villig til å gå i å konfrontere Russland og Kina i dette spørsmålet i FNs sikkerhetsråd, hvor det med stor sannsynlighet blir sånn at Russland kommer til å si at nei, nå er det slutt med nødhjelpskorridorer, nå skal all nødhjelp gå via regimet i Damaskus. Hvor langt er Norge villig til å gå i å konfrontere Russland? Ja, du vil nok sikkert ønske mer breaking news med hvor vi er, men vi jobber nå intenst både her hjemme, jeg har hatt samtale med min indiske kollega i dag, og vi jobber nå gjennom samtalen med alle i rådet, både fra FN-delegasjons side og fra min side. Og jeg reiser til Roma på et møte på søndag og mandag, hvor jeg også kommer til å bruke mye tid på dette her, fordi vi håper at det nå er mulig å oppnå en viss bevegelse. Så vi har jo denne jobben sammen i Irland, så vi jobber også veldig tett med dem, for å rett og slett legge den riktige strategien for å få det til. Vi er jo opptatt av resultatet her, nemlig at den skal holdes åpen, gjerne også flere kryssningspunkter enn det ene. Og det er alt for tidlig å si
hvordan dette slutspillet kommer til å bli, for 3 uker I denne sammenheng forferdelig lenge til. Sannsynligvis kommer ikke russerne, som jeg opplever I denne sammenheng, de som nå snakker primært om veto. Kineserne har en roligere tilnærming til det nå. De kommer sannsynligvis ikke til å tilkjennegi sin beslutning før helt opp mot datoen hvor resolusjonen skal fornyes I begynnelsen av juli. Men kommer dere til å legge frem et resolusjonsforslag med for å åpne opp for flere korridorer? Enn den det det vi sitter og jobber med akkurat nå. Det kommer jeg I hvert fall ikke til å snakke om her. Det I så fall en del av strategien vi legger sammen med FN-delegasjonen. Og Anniken, jeg tenker du har også vært inne på dette med humanitære dimensjoner I norsk utenrikspolitikk, også du nevnte Midtøsten. Jeg tipper det ikke så stor forskjell her I disse spørsmålene. Ja, altså når det gjelder Syria og humanitær hjelp, så tror jeg det enighet. Det blir ikke noen endring på det. Men det vil se endringer I norsk utenrikspolitikk hvis vi vinner valget, ja. Ja, hvis vi har 1 minutt på overtid, eller jeg vet ikke, her står det nå på min klokke at tiden brukt opp. Mm. Så har vi et spørsmål som kommer der. Mm. Og så har jeg egentlig lyst til å ha en liten avslutning. Kan jeg bruke 2-3 minutter mer ekstra? 2 minutter, ja. Øystein, veldig kort. Du kan ikke bruke mer enn 10 sekunder, 15 sekunder på spørsmålet. Ok, veldig kort. Anniken, hvis dere kommer I regjering, vil dere fortsatt jobbe for en frihandelsavtale med Kina? Min anbefaling å kanskje utsette, eller kanskje droppe helt. Konkret spørsmål. Ja, vi vil ikke avslutte det. Men det klart at vi skal se på hvilke krav vi skal stille. Vi har jo alltid stilt veldig sterke krav når det gjelder arbeidsmarkedstandarder. Så det har vært grunnleggende for de handelsavtalene som vi har inngått. Ok, så da foreslår jeg at hvis det kan, dere prøver å reflektere litt helt til slutt, avsluttende kommentar om, hva store forskjellen liksom, mellom dere, og hva poenget med at dere holder sammen I utenrikspolitikken, konsensusen I utenrikspolitikken? Hvor mye bør vi drive frem en konflikt om utenrikspolitiske spørsmål, og hvor viktig for Norge å holde en konsensus om utenrikspolitikken? Jeg mener grunnleggende sett at den linja vi har hatt I Norge I mange, mange tiår med konsensus og enighet om de lange linjene har tjent Norge som lite land veldig godt. Det betyr jo ikke at det ikke uenigheter eller nyanser eller av og til også store uenigheter. Men grunnleggende sett så vet land rundt oss hva de kan forvente av Norge, og nordmenn vet hva de kan forvente av vår politikk. Og jeg merket det spesielt godt da vi holdt på med kampanjen til Sikkerhetsrådet, at det at vi fremstår som konsistente har veldig mye å si for land. Altså, noen land liker da politikken vår, de vet hva de får. Andre land veldig uenige, for eksempel I menneskerettighetsfokuset vårt. Da stemmer de ikke på oss, da de på en måte uenige. Og det mener jeg helt greit. Det kanskje viktigere enn noensinne at vi har stødig og trygg styring av utenrikspolitikken. De velgerne som opptatt av utenrikspolitikk, og det faktisk ganske mange flere enn man skulle tro, de også opptatt av trygg styring, at Norge skal bli oppfattet både som konsistent, en som ivaretar norske interesser og verdier, og som spiller en rolle der vi har mulighet til det, og det har vi noen områder der vi opp gjennom mange år har utviklet både kompetanse, nettverk og kunnskap, som gjør at vi faktisk spiller en rolle. Og jeg tror nok at det å sørge for at man ikke nå lager en eller skaper en situasjon hvor det blir vanskeligere å ivareta norske interesser I en stadig mer urolig verden, det noe av det aller viktigste vi kan bidra til på utenrikspolitikkens område. Så nettopp derfor jo, for å gjenta det, min store bekymring, at det skal skapes på ulike måter tvil om europapolitikken og EØS-tilknytninga. Jeg mener det vil være utrolig skadelig for norske interesser, men så opplever jeg jo at de lange linjene, kanskje med noen unntak på både høyre sida og venstre sida, det veldig stor grad av konsensus om. Og for å bruke en historie fra, jeg husker ikke om det var 2013 eller 2017, men I hvert fall så var noe av det mest skjellsettende, men minst kjente som skjedde I det valget, var at Høyre og Arbeiderpartiet mistet sitt flertall sammen, som jo på en måte alltid har vært en veldig sånn grunnleggende stabiliserende faktor akkurat når det gjelder utenriks- og sikkerhetspolitikken. Altså, et eksempel på at det å skape enighet viktig, jo det som skjedde for litt over et år siden omkring norske soldater til Mali.
regjeringen kommer til Stortinget, det kjent, og ønsket å sende norske soldater på et fransk oppdrag i Mali. Det har de rett til å gjøre, helt uten å spørre om vårt samtykke. Men i dialog med Stortinget, i dialog med oss i Arbeiderpartiet, så fant ut at det skulle de ikke gjøre. Og det det jeg mener en verdi i Norge, at det å delta i sånne operasjoner uten at det bredt flertall, det i hvert fall i andre land, som blant annet i Danmark, jeg var og snakket med de og på en høring i deres utenrikskomité omkring deres Irak-engasjement, hvor de hadde sendt ut danske soldater med veldig knapt margin da, i Folketinget. Så det at når det viktige avgjørelser som skal tas, så skal det være ganske bred tilslutning til det. Det mener jeg en verdi for Norge. Og så det klart at på utenriksområdet så det ofte sånn at vi ikke ønsker å misforstå hverandre. Altså, Dagsnytt 18 jo ofte mange diskusjoner hvor man ønsker å bli krenket, ikke sant? Mens, ta for eksempel Russlandsområdet, hvor det kan være ulike oppfatninger mellom oss, men vi ikke har noe interesse av å egentlig forsterke dem. Men jeg har jo større ambisjoner på engasjementspolitikken, og mener at det ikke står i motsetning til realpolitikken, snarere tvert imot. Jeg mener at også når det gjelder utviklingspolitikken, så det et stort og uprøvd potensiale å kunne gå inn på områder som fornybar energi, som prevensjon og abort, hvor vi skaper noen større ulikhet, altså forskjeller. Og så mener jeg også altså ulikhet og inntektsutjamning i mange land vil være en sånn hovedprioritet for oss. Så vi må gå inn der hvor vi kan gjøre en forskjell. Og jeg synes at 8 år om utviklingspolitikk, så har vi fått 1%, men alt for lite diskusjon om bistandsinnhold, det smørt alt for tynt ut. Det høres ut som vi kunne fortsatt, for nå kommer det litt uenigheter også. Vi har vært litt inne på det, men jeg tror vi må slutte nå. Så jeg har lyst til å si tusen takk til dere begge for tiden og for at dere deler tanker og refleksjoner. Det et fantastisk privilegium i Norge at man kan ha den type, at dere stiller opp, også med forskere og møter publikum for å tenke høyt. Så det veldig takknemlig for. Det kjempefint. Så det jo sånn at demokrati, en av kvalitetene med demokrati, er å ha uenighet. Mm. Ikke bare for representasjon, men også for at det styrker kvaliteten på argumentene. Mm. Her har vi hørt litt grann at enighet kan også bidra til å styrke kvaliteten på diskusjonen. Men tusen takk til dere alle. Ja, da ble det en liten applaus. Og med det så tror jeg bare si tusen takk for denne konferansen.